Siden det fredags ettermiddag og mange sikkert skal fly hjem, så skal jeg være veldig kort. Kanskje noen skal hjem og nyte av noen av de produktene som omtales i dette forslaget. Bare si at vi vil takke Venstre for å ha tatt opp en viktig problemstilling som dreier seg om to helt vesentlige forhold, nemlig muligheten som lokalprodusenter har og vil kunne ha i forhold til å drive med salg av sine gårdsprodukter, og det andre, den lange tradisjonen Norge har innenfor ølbrygging, og det viktige med å ivareta den kulturen. Det for Høyre også et vesentlig spørsmål, samtidig som Høyre er opptatt av å både sikre vinmonopolordningen og sikre reklameforbudet, som jeg opplever som to helt vesentlige virkemidler i den norske alkoholpolitikken, i oppveiningen mellom at alkohol en vanlig eller en lovlig vare som folk skal få kjøpe, men ikke en vanlig vare, fordi den også har en del negative sider. Derfor har vi sammen med Fremskrittspartiet i denne saken fremmet to forslag som noe mer presisert i forhold til de opprinnelige forslagene i dokumentet, som nettopp vil understreke betydningen av at vi mener at det fullt mulig å oppnå det som forslagsstilleren her ønsker, men samtidig være godt innenfor grensen både i forhold til reklameforbudet og vinmonopolordningen, som må være en forutsetning for å kunne gjøre dette. En kan av og til få et inntrykk av at når en diskuterer endringer i norsk alkohollovgivning, så en altså så livredd for å undergrave disse ordningene at en ikke tør i det hele tatt å se på det eller gjøre noe, men nesten vil helst sitte både med hendene foran øynene og ørene, fordi en livredd for å undergrave ordningen. Det må være mulig å se på hva en gjør i andre land, diskutere mulige løsninger og komme fram til ting som både ivaretar våre interesser, men samtidig ivaretar vinmonopolordningen og reklameforbudet. Og det mener vi at forslag 1 og 2 i denne saken vil gjøre.